vi er her og veileder for kurs. Vi skal lære eldre å bruke iPad og Android-enheter. Så det veldig store forskjell på hva de kan da. Det noen som kan veldig mye, og så det noen som nesten ikke kan noen ting. Vi har jo hatt to stykker i dag som ikke som kjøpte brett i går. Hva var det viktigste dere lærte i dag da? Ja, du kan si vi trengte i grunn alt fra bunna. Så det at det med å laste ned apper, blant annet, og det med forskjellige funksjoner, blant annet bruke dataen til å bestille reiser. Det er veldig mange som kommer. Påmeldingen er alltid, det er alltid fulle kurs. Og utrolig takknemlige deltakere som er glad for denne muligheten til å få litt opplæring. Ja, nå skal vi hjem og så laste ned aviser. Vi skal sannsynligvis legge ned app for reisevirksomhet og bestille til billetter på app. Strikkoppskrifter kanskje? Nei, det liker jeg ikke å strikke. Nei, men også, du kan si at er det noe med fotball, så hadde det vært annerledes. Så jeg har en app for fotball også.